Hallo! Hei, alle sammen, og velkommen Hei. Til Barne-TV. Barne-TV med Dan og Kristoffer, ikke? Det har snødd inn hos meg, tydeligvis, for det her har vært en liten nisse, og plassert masse hvit ull inne hos meg. Og ja, la meg gjenta, det var en liten nisse, en liten gnom av en person som var inne og lagt fra seg hvit ull. Ja, Destroyer har fått seg leke sånne her ting som står på og greier. Altså, Destroyer, han fikk tak i denne puten, så dette her er sånn der pute-innmat som du ser overalt. Ja. Fy, Destroyer! Men han forstår ikke hva han har gjort galt, så jeg kan liksom ikke være sur på han. Takk for å bruke for lang tid på kjeftet på han, ikke sant det med hun her? Jo, det er det. Beste trikken i verden. Halla! Jeg har ikke ødelagt hele supermodinger i dag. What's up? Neida. Skal jeg fortelle deg at det gikk av en TNT der? Ja, altså, fordi jeg har sprunget rundt med TNT, og så tenkte jeg at nå skal jeg blokke døren med TNT, så ingen skal bruke noe. Hva sa du nå? Jeg skulle blokke døren med TNT, men det var ingen som sa til meg at det trenger en redstone-fakkel på veggen, så bare... Nei, det er jo ikke normalt at redstone driver over fire ganger TNT-ene. Ja, jeg vil ikke snakke om det. I dag, kjære venner, så har jeg forberedt en let's play for dere som jeg tror dere alle vil komme til å sette veldig stor pris på. Så bare bli med meg, bli med Charlotte, meg Charlotte, Charlotte, yeah. Charlotte, Charlotte. Yeah. Du må høyreklikke på den katten her, så blir han med oss på let's playen. Kanskje vi vil ha han med oss på let's playen. Ok, greit. Oh, kitty, stupid little cat. Oi, oi. Cat hating på høyt nivå. Hva er så platt blomster under hos meg egentlig? Er det meg? Nei. Har ikke de blomstene vært der sånn cirka så lenge som så jeg til den? Jeg har ikke tenkt over det før nå. Er det du, Charlotte? Nei. Er det du som har lagt tillit til ditt feminisme i mitt ellers veldig mannlige hus? Åh, er det shoppinglist? Det går fort ut. Det er ikke shoppinglist! Det er ikke shoppinglist! Er det Swagtown? Train Station! Train Station! Ja! Okay. Unnskyld. En omgangen. Vær så god, Dan. Og så trykker du på knappen. Unnskyld, Chris. Å, da! Og så kan du bare vente litt, så kommer den. Der, vær så god. Ja, takk. Jeg går rett og toget til Utre og Svegtan stasjon. Dette går til, ja, ganske ytre Svegtan stasjon. Ja, det er borte der med fiskepassen, sånn at du kletter. Ja. Jeg ser deg, Lynn. Nei, det går ikke der, nei. I have a good feeling about this train. Å, nei! Hva da? Det var en vogn nå. I midten av veibanen! Ok, det gikk bra. Jeg har en liten følelse. Husker dere Slender... Husker dere Slender-greien, eller? Hæ? Ja. Ja. Skal vi inn i denne glasskulen? Du har bare fri kjørt forbi den nå. Nei! Og der har du Våg og Vind til venstre der. Nei, Slender må vi spille av en remake av. Våg og Vind, det var en klassiker det. Skal vi inn her? Skal vi seriøst? Nei, du! No! Dette var deg. Ja, men vi har kommet fram. Åh, det gikk jo helt crazy her. Hello, cow. Det er ikke min feil at ikke Dan kan kjøre... Hæ? Yo, det var en vogn som stod i veien. Det er ikke min feil nok. Hei! Kan jeg få gjette hva vi skal i dag? Nei. Nei. Du kan bare komme her og så stelle deg fint på... Nei, jeg ser hva du ser på, Linn. Ikke tenk på det engang. Bare kom her. Stel deg på plassen her. Yes. Velkommen, kjære venner. Takk. Takk, snill. Hvis jeg sier... Pita og Katniss Everdeen. Pita Malak! I am here. Hva tenker dere på da, kjære venner? I'm volunteer as tribute! Du prøver altså å plystre. Nei, det var helt feil til meg. Er det? Der, ja! Åh, hvem var det som kunne den? Det var helt awesome. Alle andre enn deg, tydeligvis. Okay. Det var meg. Det var deg. Du, we have a hidden tribute down here. No! Mine! I claim her! Altså, trengs denne forklaringen egentlig? Skal vi bare gønne på? Nei, det trengs ikke stor forklaring, annet enn at dette er en let's play som jeg har bygd for lang tid siden, men som bare på mange måter blitt stående her. Jeg har fullført den nå.
i god Kristoffer-stil så kan det være noen små ting, men det får bare si fra underveis, si fra underveis, okay? Jeg har en kjempestor Kristoffer-ting før du begynner. Vær så god, Petter. Vi er udødelige. Åja, oh, det er for... Jeg er. Ok. Jeg bare mener det. Jeg tenker at det kan være en idé å gjøre noe med at vi skal spille. Vær så god. Nei, det var ingen som fikk det. Ja. Oi! Bare fordi jeg fikk aldri gjort noe. Are you coming to the tree? Hvem trenger å være udødelig igjen? Drikk melk. Strange things have happened to a stranger. Stranger would it be? Og så gi meg bøttene tilbake. Ja. Hva var det for jeg kastet? Nei, jeg kastet den før du sa det. For søppler i naturen, eller? Coming to the tree. Ok, jeg vet ikke, jeg orker ikke den der usikre for syngingen til folk, så nå går vi jo kraften ned. They said it murdered free. Så er det meg. Strange. Du har slått seg på den egen sang. Strange. Yes. Believe. Ok, så du, nei, slutt nå. Dette her er kanskje gøy for dere, men serien vi også begynner å bli lei. Ja, vi kom for å se survival games, og alt vi fikk se, for de er så store. Sånn da. Nå kysser vi på fingrene, og så kikker jeg på himmelen. Ok, du, hør nå her. Det er et par regler. Dere er nå i adventure mode. Det betyr at dere kan ikke crafte noe, eller kanskje ikke mine noen ting. Dere kan bare plukke opp ting dere finner. Hvis det lager noen problemer som ikke jeg har forutsett, så får dere bare si fra. Men ellers så tror jeg dere skal klare dere ganske fint. Ok, så vi ikke lover å crafte noe. Vi kan kun bruke ting vi finner. Ja. Yeah. Jo, du kan crafte noe. Det kan du. Crafting går an, men du kan ikke mine. Ok. Kanskje samle ressurser selv. Så jeg kan ikke ta byggeklosser, tre, altså... Nei. Ok. Nei. Punkt nummer to, forskjellen på survival... Vær så snill, stå i ro. Forskjell fra ordentlig Hunger Games, eller vanlig Hunger Games, er at i stedet for å begynne på midten her nå, så begynner dere spredt utover. No cornucopia? Så sånn er det. Så det ser jo ut som folk har valgt sine plasser der de ønsker. Så Dan, du har vel egentlig bare den plassen igjen. May the odds forever be in your favor. Det var ikke helt riktig, men sure. Ja, kan vi gå nå? Han ligner jo litt på hun dama. Enig i det? Oi, det er godt. Ja, gå nå, jenter. Ok, vi er begynt, eller? Dere er begynt. Jeg spiller rett med en kiste. Men så vi skal bare drepe hverandre? Det er liksom det som sånn, har du aldri sett Hunger Games da, Linn? Har du aldri spilt dødslekene? Jo. Er det noen som vil team opp, eller? Jeg er ikke sånn en... Altså, går det an å avtale sånn før vi egentlig har truffet hverandre en gang? Hæ? Går det an? Chris? Ja, okay, sammenligner du deg mer med en Plutarch Heavensby, eller er du mer en sånn som han der andre sitt huske heter? Sånn i forhold til skjeggvekst og hvordan du leder Tango Game. Jeg vet ikke hvem du spurte om jeg var. Seneca Crane eller Plutarch Heavensby? Ja. Ok, dere har sett eneren, sant? Så, ja. Så, det sier det du snakket om i sted, de der som var kjempeflinke og slåss og sånne ting. Han ene er jo samme person som spiller Bjørn i The Vikings. Ja, det er faktisk helt sant det. Seffer det sant. Strong up them. Oh, hey, man! Hey, bro! Skal vi la denne gamen vare lenger enn 2 minutter, eller? The boys are meeting up. Kommer den her for en high five, eller? Jeg trodde jeg sprang vekk for deg. I will walk 500 miles, and I will walk 500 more! Just to be that man! Dan! Bro! Dude! Hvor er det guttene møttes, da? Der ser jeg dere. Skal spare deg for øyeblikket. A man fell from the sky. Kill it dead. Jeg føler jo at Petter som stiller med en sånn vete i hånden, og Dan som stiller med, jeg skal ikke røpe hva han har i hånden, men det var litt forskjell. Ja, men du, dette her er kvass vete. Han er et knusktørd, Chris. Vet du hva? Ja, det er lagt å kutte seg på det. Vet du hva? Det er vondt. Se her, ja. Her samles de.
Åh, dette er den dårligste cornucopia noen gang. Det var jo bare crafting tables. I'm scared. Ditto. Det er ikke noe kjekt å høre når folk begynner å team opp, og så er du alene. Da er det bare sånn, ok, let's go. Vi teamet ikke opp. Han bare sparte livet mitt. No, Don, you weakling. Kristoffer? Hei, Petter. Hvordan synes du går? Au, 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 au. Forløpig, Kristoffer, så går det, synes jeg egentlig ganske dårlig. Ja. Jeg har allerede måttet trygle for livet mitt en gang. Det fungerte jo greit. Jeg tror, uten at jeg skal si noe sånn veldig, så tror jeg skulle klart å gjort det samme hvis jeg hadde møtt din fru. Litt mer usikker hvis jeg hadde møtt Dan sin fru. At jeg hadde hatt samme muligheten til å overtale henne til å... Mener du at hun, hun ikke lar seg... hun er litt mer, litt mer glad i Petterblod enn de to andre, tror jeg. Det er bare meg som er bak deg, Charlotte, hvis du lurer på. Charlotte ser jo helt Rambo ut når hun har på seg en sånn der armor på magen. Så det som da er englevingene vanligvis, det ser jo nesten ut som sånn sverd som stikker ut under armoren nå. Så hun har armor, ja. Ok. Takk for informasjonen. Invitasjonen, da. Invitasjonen står alltid der. Jeg sa feil, ok? La det gå. Kristoffer? Hei, Petter. Har du klart en sånn kanon da, når en av oss dør? Hvordan er den sangen, er det noen som husker det? Den som de spiller. Hvilken sang? Den når noen dør. De har jo en sånn fanfare på slutten av... Åh, det husker jeg. Kan jeg bare spørre? Åh! Ja. Åh! Da var det fellet! Hoi i hellene! Hei da! Hei da! Jeg kom meg i livet ut derifra. Gjorde du det? Oi, oi, oi. Det var farlig, det. Det var farlig. Da kunne du, hvis du hadde dutt nede der, så kunne jeg stoppt, så kunne jeg snudd meg opp på deg, så ropt Peter! Peter! Så du fikk det som var, det som var der? Jeg fikk det som var der, ja. Ja, ja, ja. Åh, slutt å lag nå da, jeg må få åpne den kista, kom igjen. Det er Charlotte. Det vet jeg ikke om jeg kan uttale meg om. Krasje ting nå, eller hva skjer? Den er her for dere som ser på skjermen min. Den er her! Jeg må se den. Skal jeg finne den fram? Ligg den. Ja, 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 ja. Ja, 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 ja. Strong upper man. Linteresse? Ja. Bare test at du er der. Ja, jeg hater sånn sett. Jeg er så dårlig på det. Åh, Dan, åh, Dan. Åh, se på alle. Åh, Dan! Nå! Ja, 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 ja. Oi. Du brenner hele denne hytten, så jeg var inne. Ja, jeg har sett dette her. Du brente ned, du. Steike, det var... Leave no evidence! Altså, jeg er sånn viking, jeg vet du. Jeg plundrer, og så brenner det ned etterpå. They strung up a Dan, who said they murdered me. Det er det som kommer til å skje her. Nå kommer jeg til deg, Petter. Don't be frightened. I'm not scared of you, you white little panda man. Åh! Au, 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 au. Nå går vi inn i vår første natt, folkens. Ja, men er det... Hva tror du? Are we playing on easy? No, of course not. Jeg vet faktisk akkurat hvor jeg har tenkt å tilbringe den første natta. Å nei. Hva er det du holder på med, Dan? Å nei. Oi. Det var gøy hvis han strek med. Nei. Så sier han, for øyeblikket så hadde han tre piler stikkende ut av hodet sitt. Og en i høyre armen sin også. Ok, du kan fjerne blader da, tydeligvis. Yippie, jeg fant to cobblestone. Nei, beklager. I would have murdered for some cobblestone. Jeg løg, smoothstone, hva jeg fant. Sexy lady, birdie, birdie, bony, birdie, birdie, bony, det er det early morning. Jeg kom til deg nå, Linn. Ah, en heks! No. Early morning, det er det early morning, det er det early morning. Ja, hvordan synes folk det har gått da? Har dere funnet noe godis her? Nei, jeg har funnet så mye ræl. Kristoffer H.Ø. Hei, Dan Eide. Altså, du aner ikke. Har du kost deg? Å, du aner ikke hva jeg har plundret. Å, plundret og plandret. Ja, det er så sjukt og stort. Det er så sjukt. Her holder Charlotte på i full... full fighting spirit, vet du. Hva kan man bruke fire charge til, egentlig?
Nei, en liten burn. Gå vekk. Nei. Åh, Charlotte. Hvordan går det, Charlotte? Ja. Gå på karakteren. Jeg ser deg. Jeg gjør ikke det, altså. Jeg skal bare fuke deg litt. Ok, det var fucky. Nå begynner vi med sånn der slender-taktik. Fy, fo, fam. Where have my lady gone? Åh, det lagde jo sånt. Av en Minecraft-stiv mann. Jeg tror det bare lagde hos deg, altså, Bata. Ja, men du snakker med meg. Det hjelper så stort for... Takk for resten, Kristoffer. Det er bare hos deg, altså. Vær så god. Du, er det noe som... Altså, jeg ser ingen fiende som er kommet på natten, liksom. Fordi Charlotte har tatt alle sammen. Hei, jeg har tatt halvt hjertet. Åja. Ok, så gutta boys holder på å stryke med. Sexy morning in the early morning. Har du mat? Ja da, jeg har akkurat fulgt opp maten min. Men ja, okay. Det er vanskelig å slåss mot dyr, vet du, når ikke de tar damage. Fordi at du bare sånn, that was a lag hit, that don't count. Se der, vet du, Viking Petter. Til bardaga. Petter Blodøx. Petter Blodøx. Ingenting blod på den da, men... De kaller meg Dan Jernside. Eller skal jeg si Diamantside? Hæ? Hæ? Hvem sa det? Var det noen som sa det? Seriøst? Tuller du med meg? Altså, spøker du med meg, eller? Flipper du med meg? Da er Chris. Hei, Petter. Jeg er ganske sikker på at jeg har noen sponsors back in the big city. Ja. Og hvis ikke jeg tar helt feil nå, så sa de akkurat at de sendte meg full diamond set. De gjorde det, ja. Ja. Riktig. Fikser du, eller? Det var bare synd at vi har litt tekniske problemer, så de der dronene som skal slippe dette inn, de er nede på øyeblikket. Ja, ok. Jeg skal gi deg en beskjed så fort det er oppe og går igjen. Ok. Har du et ETA, eller? Ja, de sa 2-3 uker. 2-3 uker? All right, I can play the long game. Jeg har funnet den beste taktikken ever. Oi, Dan. Se på deg, du. Ok, jeg er veldig spent på hvordan... Hvor fant du den andre der? Nei, altså, du finner bygningsmaterialene... Hva heter det? Materialet. Materialet. Så lager det. Ja, stemmer det. Jeg glemte at du har fått deg to allerede. Jeg tok sjansen på å spise rått kjøtt. Det funket. Nei, ikke skyt meg. Oi. Jeg er på sykkeltur. Jeg sa et egg. Har ikke tid til å plukke det opp. På sykkeltur? Ja, det er min måte å si at jeg er i trouble. Trouble. Ja, det var til å si. Jeg bare tomme kister, jo. Har folk vært her og lutet? Vi kunne jo begynt da på morgenen, sånn at den dagen varte bitt litt lenger. Jeg tror det skulle dø. Alle snille barn er kjøpt og betalt. Så ikke du meg? Hvem kjøpte du så deg? Petter? Au! Shit, det kom den helt av med. Den følelsen når du klatrer over en haug, og det første du ser på andre siden, er en sånn der... Au! De høye, tynne, hva heter de? Åja, Ender. Ender, man. Det er det første du får øyekontakt med når du kommer over. Nå er jeg over litt av nattalinn det kommer for deg. Hvorfor det? Yeah. Jeg hørte at du var i nærheten, vel? Jeg trenger ikke å være avansert enn sånn. Nei. Hvor er folk nå? Skal vi se, der er Dan. Dere er jo litt samlet, noen av dere, da. Nice, Dan. Dan prøver å temme en hest for øyeblikket. Ja, det har jeg jo vurdert, faktisk, opp til flere ganger. Jeg tror faktisk til og med... Nei, jeg hadde ikke det. Nei! Linn! Nei! Kødder du? Linn! Det var kort. Det var kort affære. Altså, jeg må jo bare si, hvis kommer du etter meg på den måten der, så varer ikke du lenge for å si det på den måten. Shit. Teleporter deg på meg, du, Linn. Altså, jeg hadde spart deg. Something, something. False.
Shit, jeg får bare si det som det er, altså. Charlotte og Petter, om dere noen gang har vurdert å teame, this might be it. Ha. Penis time, town, time. det må gjøres noe med. Unnskyld. Penis down. Jeg vurderer om vi skal hoppe opp der, men jeg tror at hvis det er dette, så får vi sånt i beina. Kan jeg bare spørre, Kristoffer? Hei, Lin. Hvor mange av de som Dan hadde, er det lagt ut her i denne verden? Dere er så diskret. Kan det være diamanter du snakker om, tror du? Kan det det? Det er det jeg lurer på, om det bare er en til, så jeg lurer på om jeg skal ta oss, gå ut og så legge en ja, til. Ja, gjør det nå når jeg er død. Det må du gjøre. Du har jo ikke vært å funne den ene uansett. Hva sa du? Du har jo ikke vært å funne den ene uansett. Du trenger jo to stykk for å få lage deg i sverdskjære. Dan har funnet to. Petter, hvis jeg noen gang møter på deg. De er friends. De er yes. BFFs. BFFs. Det tar jo 15 år å temme en stygg liten hest. Jeg blir helt sur. Du kommer til å slite med det, men det er greit. Du er glad nå, heier på da. Flott. Nei, hva er det du kan snakke om? Jeg er ferdig nå. Har du det? Fikk du temme da? Ja. Wow. Det er bare bestiger nok ganger, hvis du skjønner hva jeg sier. Wow. Mount your friends. Jeg kan si det sånn at det har kommet ut en ny kiste i verden med noe som folk har lyst på. Ok. Jeg kan Pizza. Kjøpes. Har du lagt den i nærheten av meg? Skal vi se, hvor er du da, Charlotte? Der er du, Charlotte. Jeg har ikke lagt den så veldig i nærheten av deg. Såpass kan jeg si. Skal vi gå til Lise igjen? Petter, run. Der er Lise igjen. Run for your life. Story of my life. Run for your life. Oh, shit. Story of my life. Take me home. Står du i ro, Petter? Nei. Shit. Oi, så der ja. Der mistet jeg alt livet mitt. Nei. Okay, Please don't leave me. Nei, jeg ble lagget igjen. Ja, for du ble stående og... Hvis jeg får et brød, Chris, så kan jeg spise det jeg har, og så er jeg fullt på helse igjen. Ja, nei, fordi det var... Det var det jeg så, at du sto bare i ro, og så var det en burn som bare sto og så spiste på beinet ditt. Nei. I'm quite tasty. Der du er nå, Charlotte, der gjemte jeg meg nesten en hel natt. Mens Petter løp rundt med alle zombie-verden etter seg. Forbi meg. Well, hello, Don. Hello. The man with a sword and a stallion. Yes. How is it to be rich it and famous? It is nice to be rich and lustrous and wealthy and... Ok, så spørsmålet. Jeg så deg i sted, Petter, men jeg tenkte nå var du urettferdig, for nå var du svekket av det der lille trollet. Så jeg tenkte I want Charlotte. A fair fight. Charlotte, jeg ser deg. Dan bare, Am I not merciful? Are you not entertained? Jeg har aldri tenkt å si det. Du var jo mye bedre utrustet du enn jeg. Hva? Jeg liker at på den måten du har kledd deg opp, og det er sånn ganske naken en del. Det gikk jo plutselig opp for meg at jeg kan jo gjøre akkurat sånn som hun gjorde der, og drepe kuer for å lage seg. Ja, det er sant, det er sant. Åja, full i leather armor, altså. Yeah, that can protect against your diamond. Som sagt, det er ressurser ute til å lage seg en diamant til. Dan bare, I go dual wield, yes! Det går snart an, vet du. En i høyre og en i venstre. Ja, det kommer til å komme i Minecraft, det. To våpen. Gjør det? Ja, det er det de snakker om. I didn't read the it link is you sent. It is what they say. Var den esken her i sted? Tatt seg ut. The rich keep on getting rich. I found myself a little extra little diamond. Tuller du? Kanskje jeg tuller, kanskje jeg ikke tuller. Dan, for ultimat herredømme så må du klare å finne den siste også. Er det det som skal være målet mitt oppi alt det der? Ja, ja, det synes jeg. Jeg liker at Dan har hest, han har armor, og så har han diamantsverd.
Vi andre er sånn der Stone Age. Ja, det er det, ja, det er litt sånn der når du spiller Age of Empires og du selv er i hva er det den første er nå igjen med Petter? Dark Age. Dark Age, og han er i Castle Age. Face me! God damn it, det skremte meg. Jeg vet, jeg har ikke penning hvor dere er. Jeg håper ikke dere har gjemt dere sånn langt vekk nå. Jeg har faktisk gått utover arena. Fant et hål i gresset. De har gått og hentet kanoner og gevær. Så akkurat nå, ja. Jeg har hentet det, og så har jeg hentet en grappling hook. Så når jeg kommer tilbake, så er jeg akkurat Tom Cruise i Mission Impossible. Jeg liker at Dan, ja, det huset du var i her, så er det pretty much ingenting igjen. Det er bare sånn, det er bare en mur med, ja. Ja, men huset angrep meg, og da tar jeg tilbake så kraftig som jeg kan. Mistet du noe liv på fellen? Jeg gjorde litt, men det var ikke mye. Ok. Det er mer enn en feller, med en masse gode ting i. Jeg tok han i, hva skal jeg si, jeg tok han litt fra siden. Oi, her var den eske. With great risk come great rewards. Are you oh, nei. Coming to the nei. Church? Nei! Where they stand. Sing han igjen! They say kom igjen! No! Hei, Charlotte! Hæ? I am here! Save to me! Face you! Save me! Åh, Charlotte! Åh, dette er vondt å se på! Dette er vondt å se på! Dette er... Åh, ja! Løp! Løp, Charlotte! Løp! Nei! Åh, det måtte du se! Åh, du tok hesten hans da. Du tok hesten hans. I'm sorry, Petter. Det går fint. I'm not scared of him. I'm scared of everyone. Nei, hva er dette her, Petter? Du, Pablo og Enrique har vist tatt oss og fikset den der greien litt raskere. Hvis nok så har blitt droppet inn noe på brettet, ikke langt ifra din plass. Så det er sånn det er. Behold the sword of Excalibur! Chris? Excalibur! Chris? Ja vel. Ser du her med meg? Petter? It seems the playing fields have been leveled, eh? Ser du den her, Chris? Her, hva sa du nå? Ser du den her? Ja. En blokk, hvordan er det? Nice. I'm gonna stand here and wait. Så, Charlotte, hvordan føles det? Chris? Ja. Å bli drept av en true hero. Hva kan hero? Det skal brukes til da? Nei. Celebration. Celebrate good times, come on. Du, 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 tin, tin, tin. Nei, du finner meg aldri. Jeg vet ikke, teleporterer deg egentlig. Fader altså, jeg burde jo brukt seg inn til å gå inn. Skal du bli smert? Pips. Er du i gang med å ri inn din andre hest? I am the horse whisperer. Whisperer. Jeg vet sånn cirka går de spående hester, men jeg har ikke tenkt å gå bort der og... Jeg tror at en nøkkel nå, Kristoffer, det er high ground, rett og slett. Og jeg var ikke på hesten, jeg tror det er stor. Og natten senker seg over dag nummer to. Jeg skjønner ikke dette her. Faen. Jeg må bare si, jeg vet ikke om noen gang kommer til å finne ut av det, men I'm sorry hvis noen gjør det. Hva er det du har gjort da? Jeg vil ikke si det. Har du hatt hull, eller har du spredt lava, eller hva er det du har gjort? Der da. Kom det hjertet fra han? Ja. He hearts you now. I heart David Jones. Skal du gå løs på, tårnet nå, Dan? Jeg har lyst til det. Ja. Jeg har lyst til det, men det var så masse drit i nærheten, så det er litt sånn der... Oi, der var det mange minifolk. Nei, det er for masse dyr rundt meg her. Pysa? Litt for mange dyr. Pysa, altså? Og jeg,
Jeg prøvde jo å gå opp i sted med stigen jeg hadde, men det fikk jeg meg faktisk ikke inn. Har du festet opp stiger? Jeg gjorde det tidligere, men så tok jeg det ned igjen, for jeg fikk ikke meg inn. Går ikke det nok stiger? Hvordan klarer du å ta det ned igjen da? Hvor er du da, Petter? Kjenner jeg forstår ikke dette spillet. Jeg spiller ikke Adventure Mode da. Det kan være at stigene kan tas ned. Ja, det kan du ta ned. Racism. Nei, det var ikke gøy ute i ørken. Det kommer bare så mange dudes etter meg. Men jeg har lyst til å gå opp i dette tårnet nå, men jeg er redd for at det bare er fullt med TNT. Det er ikke noen TNT i det tårnet da. Men det skal den felle. Det er mange felle. Nei, det er bare sånn. Petter! Der var du! Oi, oi, oi! Punch me like a man! Så springer han da! Må ta en stor omvei sånn at du kan få synge ferdig sangen din. Se bare ut som at du er på sånn... Oh! Au! Oi, den laget det. Heia! Petter bak deg. Petter bak deg. Cheating! Hacks! Ja, ja. Ja, ja, ja. Ja. De rike blir bare rikere. Ja, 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 ja. Fort dere hjem da, så vi kan avslutte her, sånn at vi får kolla hjemme. Nei, du, nå skal jeg se hva som er det her stygge tårnet før jeg dør. Takk for at dere så på, sammen. Ha det! I'm slightly serious, though. Hadde du så mye stein på deg da? Hadde visst det. Ja, det er en felle nede her, jeg ser det. Hvordan skal du gå ned her da? Oi, her har det skjedd et eller annet. I'm sorry. Er det deg, Kjorte? Kødder du? Er det det du gjorde? Ok, Dan, ingenting. Ingenting. Glem det. Charlotte have ruined the surprise. Oh? Jeg håper ingen oppdaget. Jeg tenkte du bare liksom hadde gjort et eller annet rundt omkring på mappet. Jeg bare, nei da. Oh! Ødelagt hovedattraksjonen. I'm sorry. Jeg var så kjære på hva som var nede der, så jeg gikk ned, og så plutselig fant bøen ut. Her var det masse greier. Rrr. Du! Hæ? For en victory, hæ? For en victory. Yes, a hollow one, indeed. Ja. Det er så gøy, da. Grattis, Dodan! Her vi skal. Jo, takk for det, takk for det. Jeg visste du var en skikkelig Katniss Everdeen. Yeah. Bare dumt at fyrverkeriene sånn at det ikke virker, sånn at det ikke... hvem er det som ikke kom tilbake? Oi, det står lull i denne ene esken. Men det Ja, Charlotte har Hva hadde skjedd hvis jeg hadde gått opp i denne esken nå, vanligvis? Nei, det var ikke noe spesielt. Det var bare det at gulvet faller ut under deg. Så faller du ned og så spawner det zombier på deg og alt sammen. Åja Zombier, jeg fikk ikke med meg. Jeg bare fikk med meg at gulvet datt ned når jeg nærmet meg en fløy nedover der. Hvorfor fløy du nedover da? Jeg lurte på hva som var i kisten. Ja. Jeg tenkte hvis noen kom seg bort der. Ja, sånn er det med Charlotte, vet du. Hun bare ødelegger. Jeg er så nysgjerrig. Hun er creative og bare Ja da, du er en verdig vinner. Og Helle var virkelig med deg. Jo, har du noe du har lyst til å si? Helle, altså ok. Helle. Eller oddsene da. Eller var det skills? Altså, la oss være ærlig her. Nei. Er det noe du har lyst til å lære de andre deltakerne i Swagtown om det å være god i survival games? Altså, vær ydmyk. Se til Dan på Eske, hvor han skal vise dere alle sammen hvor god han er. Neida, men dette her var koselig det. Hvor er du, Petter? Der er du, Petter. Har du lyst til å si noe til siste ord til våre fantastiske seere? Det lagge. Gjør som oftest det. Tusen takk for at du tok på alle sammen. Gratulerer.
Gratulerer så masse. Men gratulerer Dan Everdan med seieren. Ja! Da fyr opp til fyrkrig. Vent litt, vent litt, sær. Yes, the fireworks are had for some reason. Ha det da! Ha det! Ha det!